I året 1820 så var det en gutt som het Joseph Smith, og han var 14 år gammel. Og han levde i et område i New York i USA, der det var mye splittelse når det gjelder religion. Det var mange kirker og prester som forsynte sitt budskap til folkemengder der. Og mange ble overbevist om at de hadde den rette kirke og den rette tro. Og Joseph Smith ønsket å få vite hvilken kirke han burde slutte seg til. Fordi han ville gjøre det som var riktig for Gud. Han ville adlyde Gud. Men han ble så forvirret over hvilken kirke han skulle slutte seg til, fordi alle forsynte sitt eget budskap og sa at de hadde den riktige meldingen fra Gud. Så Joseph Smith bestemte seg for å prøve å gjøre sitt beste. Han studerte Bibelen og kom til et skriftsted i Jakobs brev i Det nye testamentet, som fortalte ham at hvis han manglet visdom, så skulle han be til Gud, og at hvis han gjorde det i tro, så ville Gud svare på hans bønn. Så Joseph Smith bestemte seg for å gå ut i skogen i nærheten av sitt hus. Han knelte ned og ba til Gud, og han fikk en mektig åpenbaring. Gud viste seg til Joseph Smith. Joseph Smith sa det i sine egne ord. Jeg så en lystøtte rett over mitt hode, klarere enn solen, stige ned til den vilte på meg. Da lyset vilt på meg, så jeg to personer. En av dem talte til meg, kalte meg med navn, og sa i det han pekte på den andre, dette er min elskede sønn, hør ham. Joseph Smith så Gud, vår himmelske Fader, og sin sønn Jesus Kristus, og de fortalte ham til å ikke slutte seg til noen av de kirker, men at han skulle vente. Og senere ble Joseph Smith kalt av Gud til å være en profet. 10 år senere så ble Jesu Kristi kirke av Siste Dagers Hellige opprettet med Guds myndighet og kraft. Og Joseph Smith var den første profet i denne tiden. Så Joseph Smith var en mann. Han var ikke noe spesielt. Han kom fra en enkel familie i USA, og de var bønder. Men han ydmyket seg for Gud. Og han ble kalt av Gud til å være en profet. Og fra Gud er mektig, han er allmektig, så kunne Gud gjøre Joseph Smith i stand til å være en profet i vår tid. Og til å gjenopprette Jesu Kristi kirke på jorden i vår tid. Så jeg tror på Joseph Smith, at han var en Guds profet. Og det er mange ting som man kan gjøre for å forstå om Joseph Smith er en profet. Men det viktigste er å be til Gud, akkurat som Joseph Smith gjorde. Og da skal du få ditt svar. Hvis du gjør det i tro.